Testing, testing. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3. Var still. Hallo. Hvor er det? Ja. Hallo, hallo. Hallo, testing, testing. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4. Hallo. Hei. Hallo. Da det 4 minutter igjen til start. 4 minutter igjen til start. Vi kan jo få et prøveskudd når starteren er klar. Det virka ikke. Det var ikke noe lys oppå brua der.
Nei, det fungerer ikke her. Der var i orden. Da ønsker vi velkommen til Fosenløpet, Harald Sivertsens æresløp, sesongen 15-16. Vi starter med 100 meter for rekrutt 1. Første par har vi i indre bane, Oda Sofie Rolstad Hevnskjel fra TSK, og hun skal gå mot Stine Hangås og fra TSK i ytre. Så vi starter når løperne klar. Begynner løperne å komme på start. Da vi klar. Der vi i gang. Og 100 meter. Det er Oda som har et lite overtak her. Det er Stine ikke langt bak. Oda i mål på 21.82 og Stine 25.06. Neste par har vi indre bane. Elise Levin fra TSK, og ytre skal Camilla Hangås og fra TSK gå. Der de i gang. Det jamt. Elise litt framom kanskje. De sklir godt. De har noen kjappe tak, og så sklir de et stykke. Nå Elise snart i mål.
Elise i mål der på 31.04. Så venter vi på Camilla. Har hun kun få meter igjen her. Og vi mål på Camilla i mål på 42.81. Så har vi fjerde paret i rekrut 1. Indre bane, Mats Digernes Heltene. Ytre, Thomas Digernes Heltene. Begge fra TSK. Starten. Ja, han uheldig og datt der han Mats, men opp igjen. Thomas, han kjapp i tapten. Der vant Thomas i mål på 20.45. Og Mats på god tur han også. Og ikke langt igjen, Mats. Der sklein Mats og i mål på 40.15. Da skal vi over på 100 meter rekrut 2. Første par. Martin Vike Lakner i indre fra TSK, og han går i lane. Martin godt i gang, kjapp og fin takt. Halvveis der. Nå er det bare å dra ut helt inn til mål. Martin i mål på 16.99. Par nummer to. Der har vi indre bane. Sebastian Lakner fra TSK. Ytre har vi Daniel Hildrum fra sportsklubben Falken. Strekker godt ut. Sebastian 15.38 og Daniel 16.50. Tredje par. Indre bane har vi en Erlend Hansbakken fra TSK. Og i ytre har vi en Emil Dueskar Bakken fra Bøsk. Erlend i gang, han måtte gå alene, for det så ut som en Emil dukket opp. Men går bra der. Erlend i mål på 16.12.
fjerde par, der har vi i indre bane William Bjørnebo fra Bøsk. Ytre har vi Kristine Kotte Fredriksen fra TSK. I'm going. Det gåes på. Ganske jamt. William litt før. William i mål på 16.86 og Kristine 17.72. Femte par. Der har vi indre bane. Halvor Lyse Olsen fra Bøsk. Skal gå mot da Iben K. Danielsen i ytre fra TSK. Paret godt i gang. Iben som har en lite ledelse her. Iben i mål på 18.48 og Halvor 19.09. Sjette par. Indre bane har vi Nikolai Sæter Ottesen fra TSK. Ytre har vi Håkon Vårvik og fra TSK. Nikolai med en lite ledelse. Ja, hun tettner seg til deg. Nikolai 15.24 og Håkon 15.50. Sjuende par. Nikolai Ulvan i indre fra sportsklubben Falken. Ytre har vi Margrethe Vårvik fra TSK. Går du unna. Nikolai i mål på 13.70 og Margrethe 16.27. Åttende par. Indre bane har vi Aline Holbø Dyrseth fra TSK. Ytre Jenny Kvam Schelt og fra TSK.
Aline i mål på 13.84 og Jenny 17.01. Niende par, indre bane, Marte K. Hangås fra TSK. Ytre har vi av Thea Levin og fra TSK. Kobbe er godt i gang. Jant tar det her. Marte i mål på 18.28 og Thea 19.39. Så er det tiende og siste par på rekrut 2. Der har vi indre bane, Martine Solheim. Ytre, Pauline Lyse Olsen, og begge går for Busk. Rem i gang. Pauline i mål på 14.49 og Martine 15.88. Da skal vi over på 100 meter 2 for rekrutt 1. Og da starter vi med første par, det er Stine Hangås i indre. Og så har vi en Thomas Stigernes Hertne i ytre. Begge går for TSK. Thomas halvveis. Stine kommer etter også. Thomas i mål på 19.71 og Stine 26.13. Da er det andre par. Der har vi en Mats Digernes Heltene i indre. Og i ytre har vi Camilla Hangås. Begge går for TSK. Der vi i gang. Mats i mål på 27.52. Så må vi heie inn av Camilla. Camilla i mål på 41.63. Siste par, rekrut 1, indre bane, Oda Sofie Rolstad Hemskjell. Ytre, Elise Levin, begge fra TSK.
Oj, där var Elise lite uheldig och dott. Han är upp igen. Oda i mål på 21.59. Och Elise är in på 33.45. Då ska vi flytta starten och målgång för vi går upp på 400 meter för rekryt 2. En liten paus till vi har fått flytta oss sällan. Här är gleden av att upplysa om att Bård Olsen från TSK är 47 år idag. Så vi måste sjunga bursdagssången. Bård Olsen, grattis med dagen. 47 år. Jag har ett prövskutt när det är klart. Det var i orden. Då startar vi på 400 meter för rekryt 2. Första par, indre bane, Halvor Lyse Olsen från Busk. Och en Halvor, han går paresett allein. Halvor i gang, kjapt over i å dra ut skjæren. Legg hånda på ryggen i inngangen til svingen her.
Går bra det. Halvor på vekslingssida og skal over I ytre nå. Han har bare kampen mot klokka. Siden han går I lein. En Halvor I utgangen på sin siste ytre og 50 meter igjen. Det bare å skue på Halvor. Halvor I mål på 1.13.79. Andre par. Indre Marte K. Hangås fra TSK. Ytre har vi Sebastian Lachner og fra TSK. Sebastian som legger ut I høyest tempo her. Det går bra for begge. Sebastian I utgangen på sin siste indre, 50 meter igjen. Og Marte kommer utgangen sin der, 50 meter igjen nå. Det var bare så vidt at det var under minuttet på en, Sebastian, 1.00.08. Og Marte 1.10.56. Tredje par, indre bane har vi Daniel Hildrum fra Falken, ytre Martine Solheim fra Busk. Løper han godt I gang. Begge legger handa på ryggen I svingen. Da han på vekslingssida. Martine akselerert der, så jeg. Nå hjemme I svingen. Ganske jamt. Martin lite hatt før nå. 50 meter igjen på begge løperne. Det bare å gi på inn til mål. Martin 57-73 og Daniel 59-40. Fjerde par, der har vi indre bane, Emil Dueskar Bakken. Jeg spør om han fortsatt bort. Ytre har vi Thea Levin fra TSK.
Det tyder vel på at Thea må gå paret sitt alene. Thea har gått i gang. Skyver godt ut. Hun går på med begge armene løs i svingen. Da jeg på vekslingssiden. Siste indre. Kommer snart ut av svingen og har 50 meter igjen på Thea, som har vi heia på inn mot mål. Thea i mål på 1.16.19. Femte par, indre bane, har vi Kristine Kotte Fredriksen fra TSK. Ytre, Nikolai Ulvan fra Falken. Nikolai kjappast ut her. Nikolai på vekslingssiden, så kommer Kristine også. Nikolai inn i indre og Kristine i ytre. Går unna, men Nikolai er allerede utgangen på sin siste sving og er 50 meter igjen. Nikolai mål på 51.71. Samtidig kommer Kristine ut av sin siste ytrer og har 50 meter igjen og Kristine opp. Kristine i mål på 1.14.94. Sjette par, indre bane, har vi Iben K. Danielsen. Ytre, Erlend Hansbakken, begge for TSK. Starten frem. Her er den litt foran. Men det blir ganske jamt ut på til veksling der. Her er den inn i indre. Og Iben ut i ytre. Det gikk bra. En
Nå er det en 50 meter igjen. Sklir godt ut. Kommer Iben. Iben har 50 meter igjen jo. Erlend inn i mål på 58-52. Og Iben 1-0-4-56. Sjuende par, indre bane, har vi av Jenny Kvam Schelt. Ytre, Pauline Lyse Olsen fra Bøsk. Og Jenny fra TSK. Unna det her. Pauline nede fra ytre. Pauline skal inn i indre, og Jenny ut i ytre. Det går bra fra Pauline i siste indre, og 50 meter igjen på Pauline. Samtidig har Jenny halvveis i stengen sin. Pauline i mål på 52-18. Og god tid. Hvem har Jenny? Hun er i mål på 1-0-4-86. Åttende par, indre bane, har vi Nikolai Sæter Ottesen fra TSK. Ytre har vi William Bjørnebo fra Bøsk. Fikk gå. Men Nikolai som leder, en liten leder, som er William, kommer etter han. Nikolai skal i ytre, og William i indre. William der, 50 meter igjen. Nikolai 59-10. Og William 1-0-3-77. Par nummer 9, indre bane, Martin Vike Lakner fra TSK. Ytre, Aline Holbø Dyrseth og fra TSK. Der er vi i gang. Aline tar ledelsen. Martin kommer etter. Aline skal inn i indre da. Og Martin ut i ytre.
utgangen. 50 meter igjen på line. Aline akkurat under 50, 49, 84. Nå kommer Martin, har 50 meter igjen han også. Nå har vi heia på Martin de siste metrene. Der ja. I mål på 1.12.63 på Martin. Tiende og siste par på 400 meter har vi indre bane, Håkon Vårvik fra TSK. Ytre har vi Margrethe Vårvik fra TSK. Godt i gang. Håkon som har ledelse i indre her. Håkon skal over i ytre og Margrethe inn i indre. Håkon halvveis i yttersvingen. Og Margrethe halvveis der. 50 meter igjen på Håkon. Nå kommer Margrethe ut og har 50 meter igjen der. Håkon 56-31. Og Margrethe 1-0-1-36. Da må vi flytte tilbake start og målgang før vi går løs på en 500 meter. Tar vel litt av tid det. Satser på å ta premieutdeling for rekrutter i varmestua. Tar premieutdeling for rekruttene i varmestua i pausen før vi begynner 1000 meter for jenter og gutter 10 år.
Kan jo få et prøveskudd her også når det klart. Det var I orden. Da starter vi på 500 meter for jenter og gutter 10 år. Her har vi tre par. Første par har vi I indre bane. Aron Onne fra Busk. Han skal gå mot en William Vårvik I ytre fra TSK. Aron Onne I indre og William Vårvik I ytre. Nå passer av Sofie Ulseth under spikerbua. Men Aron skynder seg litt. William står og venter han. Da vi klar. Aron I indre og William I ytre.
gang. Aro er lite av ledelse. Aron åpner på 13-4 og William 14-5. Går bra på vekslingssida her. Igjen på Naro. 100 meter igjen på William. Aron i mål på 53-42. Og William 1-0-0-24. Andre par indre bane, Iver E. Olsen fra TSK. Ytre har vi Mats Emil Onseien fra Bøsk. Iver i gang. Det ser ut som Iver måtte gå løpesett alene han også. Det er synd. Iver åpen på 15-4. Langt bakpå en Iver, men han tok seg inn igjen. Nå er i farta. Hundre meter igjen, Iver. Iver i mål på 1-0-3-58. Tredje par indre bane har vi Bendik Oksvold Ness fra Bøsk. Ytre Sebastian Årbogen Tørriseng fra TSK. Nå går det. Hemmelig jevnt her. Men Bendik er lite av ledelse passeringer. Bendik 15-6 og Sebastian 15-9. Da er det sånn at han, Bendik skal over i ytre. Sebastian over 50-100 meter igjen.
Den gick om, ge mig till hem och kom igen. Sebastian i mål på 1.06.38. Bendik i mål på 1.13.49. Da skal vi over på 500 meter for jenter og gutter 11 år. To par. Første par, indre bane, Sigurd Holbø Dyrseth fra TSK. Ytre har vi Henrik Standahl fra Busk. Da måtte Sigurd gå alene. Han godt i gang. Sigurd åpner på 14-1. Det var uheldig å datte han Sigurd, men han opp på føttene igjen. Og fortsetter. Det bra. Sigurd 50 meter igjen. Mål på 1.10.38. Det er med fall. Par nummer to da i her med indre bane Sofie Ulseth. Ytre Jon Daniel Berge. Begge går for Busk. I gang. Sofie åpner på 12-5 og Jon Daniel 13-3. Sofie 100 meter igjen, og Jon Daniel 100 meter igjen. Sofie mål på 49-12, og Jon Daniel 51-09. Da skal vi ha en 500 meter mellom gutter junior B og gutter 12. Indre bane. Indre bane har vi André Vårbyk fra TSK. Han gutter junior B. Og i ytre har vi Simon Onne i gutter 12-klassen. Og han fra Busk. Men vi holder igjen litt til vi får opp navnene her. Der var André på plass. Så Simon i ytre. Da vi klar.
igjen i gang. André 11-1 og Simon 12-1. Kjenner André i utgangen på ytre 100 meter igjen. Simon kommer i utgangen på sin indre der. ...42-21 på en André, og 45-92 på en Simon. Da skal vi ha et 500 meter senior-menn-par. Indre bane, der har vi en Anne Gerben Vind fra Busk. Og i ytre... Der har vi en Eirik Magnus Bakken fra TSK. Og vi venter litt på Neiki. Gang. Eirik åpner på 11-2 og Eiji 11-5. Fall på spålet der. Vi må bare holde til vi får avklart situasjonen her.
Når vi har fått pusset opp isen litt her, så fortsetter vi med 500 meter for veteran. Det ser etter forholdene ut at det gikk ganske bra med en Eiji da, så han har litt vondt i kneet og i nakken, men vi skal nå sende en med ambulanse for skikkelig sjekk. Men vi håper det går bra. Så når vi klart med for ispreppen ferdig, så starter vi på 500 meter for veteran. Ser ut som vi klart til å begynne med 500 meter for menn veteran. Første par, indre bane Alf Lackner fra TSK, ytre Arvin Jarle Håbrekke. Der vi i gang. Det var 13-2 på Jarle og Alf 13-3. Ja, det var en hårfin veksling. Det gikk bra. Jarle har 100 meter igjen. Det som var en Alf Lackner. Jarle i mål på 49.55. Og Alf Lackner 55.38.
Muligens ny pers på Nolf Lackner. Andre par, indre bane Gunnar Flenstad. Ytre har vi en Terje Melum. Begge Busk. Ser det ut som løperen klar. Da de i gang. Terje som har et lite overtak i starten. Paret åpnet på 13-6. Nå en Gunnar som leder fra ytre. Vi får se om en Terje har nå stillet opp med sin siste indre. Ja. Ser jo kanskje ut som en Gunnar Hellunga. Ja. 50 meter igjen. Gunnar i mål på 50-75 og en Terje 51-21. Tredje par, indre bane har vi en Arne Stenhaug fra Kallfarnes skøyteklubb. Ytre har vi en Torbjørn Brandtzæg fra Busk. Der vi i gang. Arne Stenhaug som leder. Åpner på 12-1 og Torbjørn 12-6. Stenhaug sin siste ytre, Torbjørn siste indre. Stenhaug som har ledelse her. Arne Stenhaug i mål på 45-86 og Torbjørn 47-25. Fjerde par. Indre bane har vi Magnar Langvik fra TSK. Ytre Alf Jølga fra Busk.
Her er par i gang. Magnar 13 blank og Alf 13-1. Nærmer seg ditt, Alf. Du så. Jamt. Ja. Magnar har lite av ledelse, men... Sigen Alf. Alf i mål på 48-05 og Magnar 48-31. Femte og siste par her. Da har vi i indre bane Kjell Gullteig fra Bøsk. Ytre har vi en Robert Brunsvik fra Falken. Brunsvik uheldig og datt i starten. Han er på føtten igjen. Kjell åpner på 13-2. Robert 18 blank med fall. Det er bra. Kjell har 100 meter igjen. Robert 100 meter igjen der. Kjell i mål på 49-15. Og Robert 53-33 med fall. Da blir det halvtimes pause. Før vi starter opp med 1000 meter for jenter og gutter 10 år. Har ikke fått noe oppstartstid fra overdommer, men anslår at det er 5 på 2. 13.55 starter vi med 1000 meter. I pausen nå så tar vi utdeling av deltakerpremia for rekrutta i varmestua. Tar utdeling av deltakerpremia i varmestua for rekrutta nå i pausen.
på et prøvespud når stopperen er klar. Det var i orden. Da er vi 10 minutter etter skjema, men uforutsette ting skjer. Vi starter nå med 1000 meter for jenter og gutter 10 år. Første par, indre bane, Sebastian Årbogen Tørriseng fra TSK. Han må antageligvis gå parset alene, for han Mats Emil Omsøyen. Han er sikkert ikke
Skal vi se hvem åpner på da? Iver passer 200 meter på 27.7. Sånn, Bendik 32.5. Yeah.
Da må vi flytte start på mål igjen før vi går løs på 1500 meter. Flytting av start på mål før 1500. Jeg får et prøveskudd her også, før vi går på. Det var i orden. Ja. Da starter vi med 1500 meter, og det først så er det jenter og gutter, 11 år. To par. Første paret er i indre bane, Jon Daniel Berget. I ytre har vi Sofie Ulseth, og begge går for Busk. Vi får se hva de åpner på når de kommer til 300 meter passering. Det er interessant å få. Sofie åpner på 34-1, og Jon Daniel 36-4.
plassering 1100 meter. En runde igjen. Da ringer det. Sofie passer på 2.02.1. 45.4 på runden. Jon Daniel 2.10.5. 48.6 på runden. Siste runden går. Sofie er utgangen av sin siste indre sving av 100 meter igjen. Jon Daniel er inngangen på innersvingen. Sofie er mål på 2.45.83. 2.45.83. 43.6 på siste runden. Og Jon Daniel på vei inn mot vår. 3.01.86. Da har vi det andre paret. Her skulle jeg i utgangspunktet en Henrik Standahl gått i indre bane. Han er jo ikke kommet noe der. Dermed så er det en Sigurd Hodbø Dyrseth i ytre fra TSK. Og han går sitt par alene. Da en Dyrseth i gang, Sigurd. Sigurd sa opp mot passering 300 meter. Du så hva han åpner på. Sigurd åpner på 37.1. Kjem Sigurd opp mot passering 700 meter. 1.23.2. 46.1. I rundetid. Da er det bare en runde igjen på en Sigurd. Og så er det 1100 meter her på 2.12.02. 48.7 på runden. Da skal vi se om en Sigurd. Han har sikkert noen krefter på burene også. Hundre meter igjen på en Sigurd. Nå
Eller nå er det litt krefter igjen. Sigrid mål på 2.59,8. Det var sin første 1500 meter. Hun, Sofie, også satt personlig rekord I forrige par, så vi må gratulere begge med personlig rekord da. Da skal vi over på 1500 meter menn senior. Der har vi ett par. Indre bane, Eirik Magnus Bakken fra TSK, og han går sitt par alene. Der en I gang med Eirik Magnus med sin 1500 meter. Passering 700 meter, 58 blank, 30,4 på runden. Brunsvik I ytre fra TSK.
fikk vi en feil start. Og vi må prøve på nytt. Jarle og Kjell åpner på 32.1, Jarle 32.7.
Kjellerne i mål. Kjell 2.33,27 og Njarle 2.33,93. Par nummer 4, indre bane, Arne Stenhaug fra Kalfarnes skøyteklubb, ytre Alf Jørga fra Busk. Passering 700 meter, Stenhaug 1.07.37.31, Alf 1.10,9, 38.3 på runden. Passering 1100 meter, Ringer, Stenhaug 1.46 blank, 38.2, Alf 1.51 blank, 40.1 på runden. Da har vi det siste paret på 1500 meter. Indre bane Terje Melum fra Busk. Ytre har vi Magnar Langvik.
man har